Jeg takker for en god og interessant redegjørelse, og også en interessant debatt så langt i dag. Det er ingen tvil om at Afghanistan-spørsmålet vil komme til å stå høyt på den internasjonale politiske agendaen også i tiden som kommer, og utenriksministeren har jo redegjort tydelig for at det kommer en ny redegjørelse om spørsmålet i Stortinget i månedsskiftet mai-juni. Likevel så er vi i en situasjon hvor tiden henter oss inn, og hvor vi ser at det fortoner seg nesten som om det kommer til å bli trangt ut av utgangsporten fra Afghanistan. Den ene ISAF-nasjonen etter den andre proklamerer at man ønsker å komme seg raskere ut enn tidligere planlagt. Man har som budskap felles inn og felles ut av Afghanistan. Det står også i redegjørelsen det ble sagt i redegjørelsen at Norge forlater Faryab i løpet før sommeren 2013. Bakteppet er selvfølgelig også den økonomiske situasjonen i NATO, blant NATO-landene, i hele alliansen, som bærer preg av å være i ulage, for å si det mildt, og som ble ærlig og meget tydelig poengtert i forsvarsministerens tale her tidligere i dag. Nemlig en beskrivelse at alliansen mer eller mindre nesten ikke er i stand til å gjennomføre sine kjerneoppgaver. Og det vil jo stille det naturlige spørsmålet: hva skjer når ISAF, når alliansen slipper ballen, den militære ballen i Afghanistan? Hvordan skal vi være i stand til å overføre sikkerhetsansvaret til afghanske sikkerhetsmyndigheter på en robust måte? Utenriksministeren har redegjort for givermøtet som kommer i Bonn, men jeg er bekymret for at selv om det henvises til positive utsikter i politiske møter med Taliban, så har den siste tids hendelser, både blant afghanere som jobber for franske partnere, også herunder norske partnere, sett på hvordan dette kan ende i et blodbad hvis vi ikke får en overgang som er kontrollert og robust, som alle ønsker. Og dette blir en overgang fra militær til en sivil oppgave, og dette vil komme til å bli det sentrale spørsmålet fremover. Jeg tror vi alle sammen ser frem til den redegjørelsen som kommer i månedsskiftet mai-juni, hvor spørsmålet vil være til oss alle sammen om vi rett og slett bokstavelig talt slipper ballen for tidlig. Jeg er helt enig med det som KrFs representanter Høybråten og Syvertsen har uttrykt når det gjelder Midtøsten. Jeg tror at kjernen i konflikten ikke er begrepet okkupasjon. Kjernen i konflikten er begrepet sikkerhet. Og det holder ikke i år etter år at vi lener oss til å si at vi går i takt med FN-systemet. Vi kommer til å se, hvis dette videreføres, at flere av FNs organisasjoner vil være mindre økonomisk i stand til å utøve sin oppgave. Og det er klart at når den støtten til palestinernes UNESCO-medlemskap vil provosere i den grad det kommer til å gjøre en del av våre tidligere og nåværende samarbeidspartnere, så vil dette få økonomiske konsekvenser også for FN-organisasjonen. Og jeg synes, når vi lytter til hva man sier og hva man gjør fra Irans side, terroranslag nå nettopp i Tbilisi, New Delhi, hvis vi hører, og samtidig har vi ingen grunn til å ikke tro på Hamas-ledere, herunder også Fatah-ledere, om at de aldri under noen omstendighet kommer til å godkjenne nasjonen, staten Israel, så må dette i større grad også oppta den norske regjering. Og jeg synes at vi må være i større grad i stand til å stille sterkere krav til våre gigantiske pengebidrag til palestinerne i denne konflikten. Hvis vi ikke stiller strengere krav også til å ha en sikkerhetsløsning som kan gi en fremtidig anerkjennelse og beskyttelse av staten Israel, så vil dette komme til å være forbli en kruttønne som vi aldri ser en politisk løsning til, og hvor indirekte de norske gigantiske pengebidrag kan nesten bidra til å holde konflikten gående.